Halla! Halla! Hvem er du? Jeg er duden, motherfucking dude. Hvor er du i kveld? Jeg er på, hva faen det heter for noe her? I forgot. The Club, jeg er på The Club i Karl Johan. Fordi det er YLTV, Battles nummer 1, og Kontur forelag 10 års jubileum. Det stemmer, det er hva det er. Men du er ikke her som en publikummer, er du vel? Nei, jeg er her som et sexsymbol, slash battle rapper. Og hvilken av de to foretrekker du å bli assosiert med i intervjuet? Det spørs litt hvem som spør, men med deg så skal vi ta battle rapper. Battle rapper, ok. Hvem er det du battler? Jeg battler Pats, tidligere kjent som Pats 1, årets battle rapper 2012. Ja, det er jo ingen hvem som helst. Nei, det er en dude det. Hva tenker du om det her da? Tenker du det går ganske bra? Jeg er innstilt på å knuse han. Ja, hva tenker du han forventer fra deg da? Ja? Jeg tenker at han forventer at jeg skal knuse han. Og det her er jo debuten din på norsk. Det er det, det stemmer. Så du har jo et visst overtak i at ingen helt vet hva du kommer til å gå for. Kaller du det et overtak? Jeg ville sagt at jeg ikke har gjort det før. Han har gjort det masse, er et undertak. Men... Så jeg har mer trua på deg enn du har trua på deg? Nei, jeg kommer til å vinne, jeg bare. Alt. On paper. Ok, ok. Ser det ut som jeg er the underdog, tror jeg. Men det har jo aldri hindret en person i å vinne, i å være the underdog. Nei, det stemmer. Så det tror jeg kommer til å gå glimrende. Ja, det tror jeg. Er det noe annet du gleder deg til i kveld? Drikke masse øl, ser jeg for meg kommer til å skje. Ja. Jo, jeg skal slippe låt på 15. januar som heter I Fucking Hate You. Jeg skal filme video til det i morgen, så det må dere også sjekke ut. Sjekk ut I Fucking Hate You av Do Do. That's the shit.